I denne videoen skal jeg vise deg hvordan du kommer i gang med din Onix Work-konto. Hvis det er første gang du logger på, så har du akkurat fått en mail, hvor du har opprettet et passord, og du har logget på, og du har havnet inn i Onix Work. Neste gang du ønsker å logge på, kan du altså besøke onix.com, og trykke her for å logge inn. Dette er altså hjemmeskjermen til Onix Work. Her er det mye informasjon, og vi skal gå kjapt gjennom de ulike informasjonene som ligger her inne. I midten her så vil du ha en graf over ditt utstyr. Her kan vi velge å se utstyr til forfall. Vi kan se arkiverte kontroller, og vi kan se levert utstyr. Hvis det er første gang du logger inn, så er nok denne grafen tom. Til venstre her, firmalogoen din, informasjon om firmaet ditt, informasjon om deg selv. Her vil du få alle varslinger fra Onix Work, og hvis vi har driftsmeldinger, så vil de dukke opp her nede til venstre. Blogger og arrangementer, de dukker opp her nede, de kan du bla gjennom på denne måten. Øverst her så har vi de ulike modulene som finnes i Onix Work. Til høyre her, litt hjelpemidler. Kom i gang, tar deg til en nettside med litt kom i gang artikler som kan hjelpe deg. Generelt et hjelpesenter, og hvis du har forbedringsforslag, så kan du registrere de her bak tilbakemelding. De andre Onix-produktene vi har, de er tilgjengelige for å laste deg ned her til høyre. Dette er da altså bare hvis du har betalt lisens for disse produktene, at de vil vise her. Så om vi trykker på ikonet ditt her oppe, så kan du gå inn på din personlige brukerinnstillinger og redigere litt informasjon her. Du kan gå på varsel her og legge til personlig varsling. For eksempel ordre motsatt leverandør, som jeg har lagt det her nå. Jeg ønsker å få den varslingen så fort jeg får nytt utstyr fra min leverandør. Nå skal vi gå inn i innstillinger. Her har vi en funksjon som heter Kom i gang. Den skal hjelpe deg å gå gjennom de ulike områdene som finnes i Onix Work, slik at du kan legge inn den riktige informasjonen her. Om konfigurasjonen, her legger vi inn firmarollen din. På firmaprofil så følger du ut informasjon om ditt firma. Hvis du er en sertifisert bedrift, så kan du legge inn sertifiseringsorganet navnet her. Og du kan laste opp logoen til sertifiseringsorganet her. Her nede laster du opp firmalogoen din. Dette gjør du med å trykke på disse tre prikkene og laste opp ifra datamaskinen din. Firmainnstillinger, her velger du språk, hovedkontakt og meldingskontakt. Hovedkontakt er den personen som da vil bli synlig ut mot de andre Onix Work-kontoene. Meldingskontakt gjelder for intern bruk, det vil si at det er denne personen som får alle varslingene fra systemet, for eksempel utstyr som forfaller, eller hvis nye utstyrsproblemer dukker opp. Hvis du ønsker å definere på avdelinger, så kan du gjøre dette her. Skriv inn avdelingen her og trykk legg til. Her er to eksempler på en avdeling. Lokasjoner. Lokasjoner er knyttet til utstyret. På utstyret så kan du si hvor utstyret befinner seg med å velge en lokasjon. Her har vi opprettet litt lokasjoner. Det gjør du på samme måte med å legge inn navn på lokasjonen her og trykk legg til. Under lokasjoner igjen så kan du spesifisere videre på områder. Her kan du velge å knytte et område til en lokasjon, eller du kan ha et område frittstående. Dette er også informasjon som du da kan legge på utstyret ditt. Så har vi kontaktpersoner og brukere. Der anbefaler jeg deg å se vår andre YouTube-video, som da går på hvordan du oppretter kontaktpersoner og brukere. Det samme gjelder for kontrollkategorier. Sjekk ut den YouTube-videoen vi har om det. Når det kommer til utstyr, så har du muligheten til å importere utstyr inn i din Onix Work-konto via Excel CSV-fil. Du kan også opprette utstyr manuelt via utstyrsmodulen, som vi skal gå inn og sjekke på litt senere. Men forhåpentligvis så vil mesteparten av utstyret ditt komme direkte fra leverandørene dine etter du har opprettet en tilkobling. Tilkoblet firma. Her også
har en separat video, ta og sjekk den. Den forklarer veldig fint hvordan du oppretter tilkobling til for eksempel leverandørene dine, kundene dine eller kontrollørene dine. Og til slutt lisenser. Gå til lisenser, så vil du få en oversikt over de lisensene du har i ditt abonnement. Som du sikkert ser, så er det litt avhuk her i venstre mag. Det er altså hvis du føler at du er ferdig med en av disse punktene, du har fullført det du kan legge inn av informasjon, huk av og gå videre. Gjør det som en lekse og fullføre denne lista. Så har vi systemoppsett. Her er det litt innstillinger som kan standardisere litt prosedyrer i Onix Work-kontoen din. Firmainnstillinger og roller, det har vi allerede vært inne på gjennom kom i gang. Søker, her kan du begrense søketreffet ditt, slik at hvis du har et veldig generelt søk, så slipper du at det søket varer veldig lenge, for da vil den bare gi deg de første 100 treffene. Hvis du ønsker å opprette utstyr manuelt, da kan du huke av her for å kreve bruk av produkt. For å finne ut hva produktet er, se vår separate video om hvordan du oppretter et produkt. Hvis du ønsker en varsling om når for eksempel utstyr forfaller, så kan du altså her si «Jeg vil ha en mail, en e-post, månedlig, med alt utstyr som forfaller de neste 45 dagene. Og den mailen skal jeg sende til meldingskontakt. Det er altså meldingskontakten her. Vi har satt alle kontoadministratorer. Du kan definere enkeltpersoner her. Du kan også sende det til meldingskontakt, unnskyld, kontaktpersonen for lokasjon. Så er det arkivering. Hvis du arkiverer en kontroll, så kan du si at det skal automatisk settes neste kontroll 12 måneder frem i tid, og at det skal automatisk være dagens dato på kontroll. Gamle kontrollkort skal automatisk settes inaktiv når du arkiverer en ny kontroll. Du kan tillate at kontrollstatus er bedre enn verste sjekkpunktstatus. Og du kan også sette status OK på hele sjekklisten i nye kontroller, hvis du ønsker det. Standard formularvalg, her velger du hvilke regime eller direktiv du tilhører, både for leveranser og for kontroller. Og hvis du er sakkyndig og du er utfører kontroller for andre kunder, så kan du gjøre kontrolldetaljene tilgjengelige for den kunden med huk av her. Du kan sette regler på hva som skal skje med et utstyr når du får en status i sammenheng med en kontroll. Med NC skal det da automatisk bli inaktiv eller kassert. Sammen med M-status. Og regler for hva som er tidsrammer for hvordan et problem med status RS og MO må håndteres. Og du kan sette på nummerering for vedlikeholdsjobber med å legge inn en prefiks her nede. Så kan vi gå fort innom en av modulene her for å vise litt av dynamikken, hvordan det fungerer. Da er det sånn at her i utstyrsmodulen, så har du altså da søkemotoren din her til venstre. Her legger du inn det søket du ønsker, basert på ulike søkekriterier. Trykker søk. Får søketreffet ditt her, og når du velger utstyret, så får du da opp informasjon om selve utstyret her. Hvis du ønsker mer hjelp til å komme i gang, så ta oss og se, abonner på vår YouTube-kanal og få med deg de videoene som ligger der som skal hjelpe deg. Ta også og besøk support-sidene våre, som du finner her, eller du kan ta kontakt med oss på support@onix.com, via chat på våre hjemmesider. Her nede, eller på telefon. Jeg trykker her på kontakt oss. Dette var en video for å hjelpe deg med å komme i gang med de første stegene her i Onix Work.